Jeg sitter her med en av de største stjernene i Gilberts grusomhevn. Tror kanskje at hun har mer lyst til å være sammen med meg. Ja, det tror jeg. Trude, som spiller Berit. Hvordan er det egentlig å spille i en så stor spillefilm? Høner ser ikke på TV. Hvordan var det å få regi av Hanne Larsen? Hadde dere noen spesielle arbeidsmetoder? Har du en spesiell måte å forberede deg på før du kommer på sett? Hahaha.